Velkommen til en ny video av Siljan fotball, Siljan FV. I dag skal vi spille litt Fortnite. Se! Kom med også! Kom med, jeg må ikke se bortsett. Du skal reklamere for siden. Ja, ikke reklamere, boys. Sjekk denne kanalen, det er mye bedre. Nei, det er min. Nei. Vi har en video sammen da. Og nå skal jeg være ready. Nå skal jeg vise dere noe sykt kult. Selv om jeg vet at en YouTuber ikke kommer til å bli glad for det her. Og her er videoen til den dere ser på nå. Eller, kanal, abonner. 135. Jeg har ikke glemt abonner. Dere, jeg må vise dere noe helt sykt. Dere vet alle YouTuberen her, jeg. Drit i han. Her er navnet hans. Og jeg fikk han som PlayStation-venn. Men han slettet meg igjen da, en gang. Så kult. Jeg begynte å skrike, faktisk. Hva er det som skjedde? Nei, faen meg, ta den midt foran TV-en, Siljan! Ja, hva vil du da? Ta den på siden av noe disse. Ja, nå kan jeg. Foran TV-en. Du døde meg en gang, jeg er fanvinn. Sorry. Jeg må lade meg nu, da. Jeg må lade meg syk nu. Jeg åpner meg døra. For det er fire, sant hen? Mæsj! Det er sånn rubefolk, bare sånn. Nå går jeg. Og der er det... Å nei! Hva? Det er sånn rubefolk. Å, jeg må hakke! Å, jeg må hakke! Jeg må bygge! Å! Jeg støtt opp mål! Siden, hva fikk du til Nike-pikken min? Å, jeg fikk en spill. Har du det spillet? Det er revva. Kanskje har du hatt det? Suttegøy? Nei, jeg har hatt det. Vil du ha suttegøy? Hæ? Suttegøy? Der er vi hele tiden, vet du! Hva er greia egentlig? Hva er det? Har du hatt det? Nei, men jeg har jo hatt reklam av det! Så jeg prøvde å spelte! Det er jævlig. Hva er det? Ikke da? Du startet i... Jeg har ikke lest noe på leseleksikons. Jeg skiter egentlig i hele leseleksikonsen min. Hva gjør du? Se på spillepoker, det. Spillepoker? Åpne opp døra, eller? Hvor må du spille poker i leseleksikonsen? Du kan bare si alt. Morsan og farlig vet ikke at det er noe på meg. Jeg må stikke opp! Oi, finis! Ok! Hei. Oh my god! Ok, nå reklamer jeg på min. Sånn, det er for det. Nå reklamer jeg for den kanalen. You're dead, fight cheese! Akkurat. Men jeg kunne ordne at du får den. Nei, bra. Nei! Han vil ha sitte, vanlig. Prøv å ta en gang her. Jeg har allerede et hus. Det er jævlig dårlig. Vet. Hva mener du? Kan du kan gjøre det her? Hva er det som er det? Good boy, kid! Woohoo! Hva er det sånn? William sitter og spiller en spil her. Ok, sjekk nå! This is so risky! Jeg husker en til meg som faktisk... Dere vet når dere skal da skatte teamet? Ja, dere går sånn her. For dere får liksom... Skjær! Da bør dere liksom gå sånn her. Skjær! Da bør dere liksom gå sånn her. Gå ut her og her liksom. Shit, jeg bare lever sko. Jeg har begynt å leve i t-skjorta. Hva? Vil du ha t-skjorta? Ja, jeg kan. Jeg har litt annet også. Ja. Hva mener du? Det er ulovende. Det er sånn at jeg skal sende ting. Nå skal man sende det, eller noe? Hva er det på meg, synes du? Tenk det bukser og sånt, da. Det kjenner jeg tvert, ja. Skateboard, jo. Goodbye! Party!
fra plutselig. Er du røken, ja? Nei! Asham! Nei! Jeg mente ikke. Stopp. Rolig med på banen. Ja, det er jeg faktisk. Det var som jeg tagget her. Kan ikke jeg gjøre det? Det var ikke annet. Tagg inni der da. Dette var meg en gang. Og så Trine har slått hodet opp. Du må tagg inni der da. Ja, det skal jeg faktisk. Ja, men det er ingen som tagg for tagg-vesteren. Du må tagge over de andre som tagges. Ja! Shit, laget er helt tomt. Oh nice, laget er helt tomt. Vi skal spille etterpå. Er det dritgøy liksom? Det er litt gøy. Jeg har bare noen tagginger. Det er så jævlig dårlig. Jeg har ikke bare lyst til å danse. Du må tagge mer. Tagg mer. Nei. Det gidder jeg ikke. Men jeg vil kjøre motorsykkel på togløypa. Du må tagge opp på den andre og tagge da. Det er ikke folk som har tagget der. Det er bare sånn det. Ja. Og tagginger. Hallo? Hvordan får du tags? Kjøper du dem, eller? Nei, får det gratis nå. Kan du gjøre det for å få det gratis? 3, 2, 1, go! Backflip! Ba-ba-ba-ba-ba! Det var gøyeste spillet jeg har spilt. Spiller du sky på meg? Hva heter spillet? Hva har du prøvd på? Jeg har på musikken. Rekt, da. Nei, jeg har ikke stilt så stilt. Ja, det gikk jo gjerne for seg. Faen meg. Sorry, hvis det blir litt mye prat om vi skulle. Kødd du? Jeg har bare lurt å ta det våpenet. God, god, god. Nå var det 39 nå skutt på den der, da. Skulle ha stått 69. Det er bare på grunn av at det er masse bra skudd, ikke sant? Ja. Jeg klarer ikke å front. Front! Jeg må si front, da. Jeg klarer ikke å sånn krøyde. Front. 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 Backplay! Dere sjekker nå. Sjekker nå. Se om du får for meg. Hæ? Nei, sorry for dårlig kamera. Ok, sjekk det trikset her. Vil at du står i min tre. La meg like at du står og skjønner. I have a good player. Wee wee. Nei, men bak det er fint. Hva tar jeg på det? 3, 2, 1, 2, 1, 2. Jo, da har han ikke noe mot. Jo, kjør! Kjør! 3, 2, 1, bam, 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 bam. Jeg klarer å holde da. Jeg klarer det du her da. Sånn, og bam, dun, dun. Vet du hva han feil av nå? Det har blitt jævlig bra. Tror du vi vinner rounden i Romeo? Nei. Og sånn, du måtte ikke kjøre av seg selv. Det blir jo sykt. Hæ? Sikt. Prøv å sitte nå. Stopp å sitte! Stopp å kjøre! Faen, han er jo snær, ja. Kjør inn i stålen. Shit. William synes det var gøyere å stå på din jævling. Ja. Var det så gøy, ja? Ja, da får du jo mer levelsen, uvent. Nei, har du ikke... Åh, jeg kjørte på vanlig, riktig, det var kul. Synes du det gøy til denne enn da? Hæ? Synes du? Det spørs hva jeg spiller på. Men... Jeg tror det var faktisk PC til jul da. Gaming-PC. Det? Ja. Jeg lurer på hvordan det er alle på kaffe og sakte. Hæ? Det er jo... Sier han du ga gave for? Nei, det er ikke... Det er ikke en gave. Det var bare noe han sa. Jeg synes det er skit å få hvit julegave. Ja, men det der er ikke en julegave. Jeg fikk hvit gaven av morgen i året. Det var hokas godt.
Hun tatt og grin for at jeg fikk hvite venner. Hun tatt og grin? Ja. Hun da. Det er ikke noe gøy da, så han kjøpte ikke å lykke den. Det er ikke noe gøy å vite hva du får til julegave. Men jo, dere må skjønne at jeg var ikke en julegave. Skal du få til PC? PC, ja. Det er min eneste til. Game-PC? Ja. Og det er ikke en julegave. Jeg synes det er mye gøyere å spille på PC. Så hvis dere sier... Så ikke si at det der er en julegave og klag. Det var jo en julegave. Nei! Du, Kiss, stå i rådet. Jeg er en god player. Nå må jeg si jeg er mye god i nasen. Det er det verste forventer. Nei, ja. Nå, men skal jeg sikte her da? Har du hatt følgende siste? Du kan ikke bytte snart hvis du skal sikte. Gjør det? Jo, i volta. Der er en kid. Synes du er bedre enn det er noe som faktisk var zooming nå? Ja. Ravval ut. Jeg må selv bilde til henne, jeg skal kjenne. Så, du skal begynne å spille på PC? Ja. Nei, jeg synes ikke det. Det er sikkert ikke like gøy enn denne. William? Ja. Spiller du på PlayStation? PC her. Ja. Der er kiden, ja. Slutt! Hva spiller du mest på? Sånn sammen... William? Jeg vet ikke. Jeg er rett død! Nå spinner jeg, hva? Gutta? Check my nail! Nei, det er ikke å spille, ass. Kjør da! Det er no fill. Check det! Ja! Oi, shit! Bare dra den. Dra den. Det er faktisk litt riske, da. Jeg er glemt. Du går det samme bilen to ganger. Det er sånn at du går inn i huset ditt, så går du rett ut av 15 sekunder etterpå, og så sier du på, da har du bare ikke bensin på bilen! Han er så død. Du gikk jo da. Det er kille jeg lært. Jeg vet en dårlig taker. Alle i noen skolen da, noen skolen, det er mye kulere. Vi viser dette da. Så er det for skit nede i busken. Er han nede i busken, eller? Han er jo det. Bare vent om det. Der, ja! Han er ikke noe drept med noen skolen. Ja, men jeg må bare sitte sånn at jeg... Vent om noen skolen. Ja. Ja. Ja, dum eller du tiver ikke noen andre, altså, så du kan bestemme alt at det er skyldningen, ikke? Og finne deg dum. Stakker for hvert fall som skjer. Skjer videoen vår, så det er på oss med norsk. Og så har vi rett. Ja. Så har vi rett. Ja. Romeo har sikkert vært, men det er litt sikkert, tror jeg. Ja, det tror jeg. Du! Oh! Oh! I am a good player. Slutt å riste på bordet! Jeg tviler om. Ja, hvorfor skylder du på meg? Det er den som har møtt deg der. Ja, det skjer på deg, da! Ja, men det er bare her, da. Det er ikke den greia som har en playlist, da. Er det her siste runden, eller?
15 minutter, etter en runde, så er vi ferdig. Jeg klør nok. Jeg blir nesten irritert. 500 om vi skudde nok der, om jeg. 500 om vi skudde. Skal du kanskje bruke en potetkorn av deg? Nei, kanskje for mye. Eller kanskje skal jeg. Her er jeg blir lyst til å ha sånn da. Litt, litt, ja, litt, ja. Man kan jo liksom fortsette det denne. William, har du samme? Bruke på begge? Nei, jeg hadde på gamle prosenter snart. Så vi begynner på å virke i et og et halvt år, og så fikser vi en ny bruker. Det som er øye mine er at når det skjer på E, se at det skjer her. Og så plutselig ser jeg en bitteliten svart ting som røser seg, så ser jeg rett mot det. Så der, den der vil jeg bøl. Ja, det var noe sånn greve. Jeg kan tro sånn, bare sånn, der ja. Der ja. Der ja. Skyp alt med røyta. Ja. Hei. Hva skjer inne? Må du skyte inne? Nei! Hallo, jeg har skjøret i byggen! Jeg tror han er ferdig. Han var kitt! Ha det bra! Topp 11! Ha det bra, god natt! Sov godt! Dette kan kanskje bli det beste jeg har fått ut av en YouTube-video på Fortnite. Ti kills igjen. Nei, ti. Ni folk igjen. Ni. Eller ti. Ni. Ni igjen mot han. Ni mot meg. Jeg har hatt det veldig bra. Bra. La meg ta. Yes. En god, god skar. God, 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 god. Og fighten blir sikkert borti der. Det er hun svære hosa der. Står det seg noe der? Blå. Her er det. William. Mm? Det er kult. Hvis jeg blir fotballspiller, skal jeg fortsette å ta vare på YouTube-kanalen min, skal du? Ja, skal du det, William? Det er sikkert gøy, da. Jævlig. Da har du sikkert mange følger. Hvis det er det bedre. Å, det beste siktet ever! Tror du, da får man sikkert mange subs. I have a... Fikk jeg en skin der? Nei. To er fine. Hallo, er det noen hjemme? Nei, jeg tykker ikke. Er det noen der? Oh, oh my god, oh my god! Det er frosset til is. Ja. Oi, sånn. Kjør opp da. Nei, vet du hva? Jeg skal kjøre ned her. I am dead now. Har du gjort det før? Nei. Oh my god. Det gikk veldig bra. Fyft. Shit. Jeg har ikke funnet på det her. Oi! Jeg sniker meg opp på øya der. Oi! Oi! Hvis det der er bra sitter, da blir jeg på. Det er den samme. Den her er bedre. Den her er bedre. Jeg er ikke så glad om du skal sjekke sikta. Skal jeg sjekke sikte? Sånn. Den her, sånn, helt lik. En sikte. På den verste, det verste at det beste var det her. Farish, dun, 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 dun
Nei. Topp 5. Der. Oi, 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 det er folk. Og de skal dø. Du kan bli med første masse på YouTube. Dere, når jeg kjenner her, så er det sikkert en som har død. Du skal bare kille ham, så slukker jeg. Jeg liker ikke hvordan jeg treffet deg. Skjønner. 3, 2, 1. Nei! Hadde jeg etter nok skjerne. Slutt å spark på bordet! Hva kan vi skal da? Ikke spark på bordet, det er det jeg vil akkurat ikke si. Jeg hater den på andre plass. Ja. Da klekker jeg, husk ikke, men da står det ikke at jeg kan på andre plass. Bra. Jeg venter. Sht, faen, den gjetter ikke ut. Vi har kameraet ganske langt utenfor da. Men det går fint. Nå? Dra. Der da! Hallo, hva står den? Hallo, hva står den der? Der! Kjør deg. Oi. Slapp han. Det er å vinne, gutta! My first win in Fortnite, ass! Oh, you baby, wow! Goodbye, folkens! Ikke si ha det enda, da. Og så abonnerer dere, og dere abonnerer. Dere må abonnere sitt, så klikker det for meg. Ja, sånn da. Ok, add han på Fortnite. Ja, add meg på Fortnite, det heter Malisar13. Vi har sett. Dere ser navnet mitt, sikkert. Ja, dere kan se navnet mitt nå, forresten. Det siste dere ser fra meg, det er navnet mitt. Det siste videoen har jeg med i. Første og siste videoen. Nei! Hvorfor det? Gå med quest. Quest. Gå ned på... Åpne den da! Fikk et juleskin. Det fikk jeg også. Det er ikke pickaxe. Fikk du et skin? Nei, ryggsekk. Ryggsekk. Det var kul. Nå skal jeg bare være sånn... Ok, ha det. Dere kan få se navnet hennes. Ja, vent litt da. Jeg liker å være... Jeg skal være bare et sånt juleskin. Så her var det sånn, jeg har bare 2-3 sånne pickaxe. Der. Der. Sånn. Jeg vet ikke om jeg har en sånn jule-dise-bok. Ok, ha det! Nei, vent!